Og velkommen til en ny video. Kjøpte oss en kjøp meg en juice. Nå jeg på vei til å fære til høyden. Pappa kjøpte en kaffe. Fått på seg jobb. Klokka er 12 snart, så vi skal flytte til Amsterdam, og så direkte fra Amsterdam til Salt Lake. Så da vi I gang, en måned på tur. Sekken pakka med iPad og PC og PlayStation, og humøret på topp. Så da tenker jeg at hva kan jeg bli bedre med å starte med juice og gjøre seg klar til avreise her. Så ble du her? Ja. Ja. Feire med en latte. Feire med en latte. Ja, bra. Så jeg skal vlogge, jeg skal filme og legge ut videoer hele veien mens vi her. Vet ikke hvor ofte de kommer, men vi får se. Jeg skal I hvert fall ha med meg alt som jeg trenger til å få lagt ut videoer. Så vi starter her på Værnes. 5 kolde hadde vi. Mm. Så golfsettet med. Så vi har det meste. Så nå det bare å komme seg av gårde, tenker jeg. Så nå fly... Skal vi kanskje ses I Amsterdam, tenker jeg. Det beste. Så nå snakkes vi I Amsterdam, og så vi klar for tur, folkens. Kom oss til Amsterdam. Og på loungen. Og her ser dere, altså. Her kommer maten, servert I isbox. Det fra faderen, som har med meg. Så jeg bare går innom her. Det finnes en gaffel. Og så begynner. Her det blomkål. Kylling, spinat, broccoli og søtpotet. Så tok jeg meg en liten salat her på siden. Så det digg. Men nå skal vi sitte her I timest tid, kanskje. Før vi så begynner bålet etter hvert. Så bare får oss litt mat og fyr på lagerne, og så vi av bålet snart. Så det blir en bra tur. Har tur på en. Se faderen har gått oss på noe lounge mat. Det noe bolle og erter og noe greier, så... Nå spiser vi opp. Det plan. Nei. Han meldte nederst. Touchdown, Salt Lake. Ja. Vi kommer fram. Så nå lander vi akkurat. Klokka jo egentlig 3 I Norge nå. Her en... Her en 7, så nå har vi hentet av bagasjen, og så skal vi komme oss på tak I en leiebil I planen. Så ja, det neste. Jeg tenker vi får inn leiebilen nå, så vi på gang. Er du trøtt da? Mhm. Du har sovet det. Jeg klarer ikke å våkne. Du har ikke sovet, så her ser du baggene. Rullersky, bag. Sekk, bag. Så... En leiebil neste nå. Tar tid å få ut leiebil, hvis nok. Det var bare hilsomt, da. Så mens vi venter på leiebil, da. Så... Det skitt meg trøtt, altså. Jeg skikkelig trøtt. Så... Jeg har fått til leiebil. Den skulle finne en sånn stor bil til. En stor bil. Så... Nei, nå det egentlig bare å komme seg I bilen så fort som mulig vi får tak I den. Og så... Må vi bare få... Komme oss og sove litt etter hvert. Kom en dame som bare... Jeg holdt på å bestille bil. Og så... Jeg var litt usikker. Hvis vi trengte en større bil da, siden vi var to, så hvis vi trengte en større bil, så måtte vi komme opp.
av den største bilen som hele fått en sånn skikkelig ja, fått en sånn skikkelig drone da ja, det vet jeg ikke herregud ja, ja nei, men jeg tror ikke Fadern jeg tror ikke jeg trenger å spørre om større bil så skal du parke den her Ja. Ja, det klarte jeg. Jeg var minst da jeg var liten her. Jeg mormor hadde jo åtte ungen. Ja, jeg fikk nye seter. Se på den solnedgangen her da. Shit, altså. Det blir nok noen sånne gjennom. Dette skal nok bli en ganske fin uke, tror jeg. Kartet på. Og humøret er godt i verdens aller største bil. Så, nei. Nå får vi se, får vi komme oss opp til 44 minutter, 41 minutter, til det frem, og da får vi ta en runde av huset hvis ikke er for mørkt. Det i hvert fall neste. Da var vi på plass, Fadern. Ja. Ja. Her har vi kommet på huset vi skal ha, som vi skal bo neste, nesten 4 uker. Så det bare å ta en liten house tour. Så her kommer han inn. I gangen så går man til høyre da har man et soverom som et kjempefint soverom med et tilhørende bad med et tilhørende bad her en vask her et lite walk-in closet Så her et fint soverom. Og så har vi et soverom her. Ja, det svært, ja. Her et soverom. Og så kommer vi til stua, eller først badet. Her et bad. Helt kurant. Her et soverom. Og så kommer vi på stua. Her stor spiseplass. Stort, fint kjøkken som fadern skal få kokkeler på. Da tror jeg rett og slett vi bare sier god natt, da. Da har vi kommet oss på plass, og så blir det spennende å se hva vi våknet til i morgen. Det var stappmørt ut. Så det får vi bare vente og se på. Men nå er det i hvert fall god natt. Ah, god morgen, og god formiddag. Nå har vi... Kommer oss til rette, for å kikke litt rann. Jeg har vært og kikket på et sånt styrkerom, som jeg skal få lov til å trene på, som helt rått. Altså det hva skal vi si? Skal vi si Olympiatopp en gang i tid? Ja. Det fort det. Og nå er faderen ordnet til meg her. Nå skal jeg spise litt nachoschips med... Kan det være greit å si at det ikke er god morgen da, for at klokka er jo... Ja, men det er jo egentlig god morgen. Klokka er tre da. Til oss, ja. Til oss, ja. Ja, så du har hatt... Men jeg har ikke snakket siden vi sa godnatt i går kveld. Så jeg startet dagen med en rolig, rolig rulleskitur på 1,5 timer, bare i nærområdet. Og så har jeg... Ja, så har jeg da ikke gjort noe annet enn å... Det har vært å bestille oss en runde vi skal spille golf i morgen. Så det skal vi. Så, men det å sitte og nyte utsikten her da, se på her da, sol da, blå himmel, 30 grader, det skal bli herlig, så litt guacamole og chips, nå skal vi ut på bryllup igjen snart, nå skal vi springe også. Det blir nice. Men, Park City, folkens. Foreløpig, så står det til forventningene. Stor tro på at dette blir et topp opphold, faktisk. Så, nei, dette tror jeg blir skikkelig, skikkelig bra. Så nå skal jeg nyte. Skal ha et par rolige dager nå, før jeg
mens jeg vender til kroppen høyden og mens vi holder på å snurre døgnet. Så det 2-3 timer trening om dagen. Så skal vi opp på en sånn 4-5 etter hvert da. Så da nyter vi de 2 første dagene her. Så nå må jeg spise opp her, så ser vi hva som skjer. God morgen. Da det. Klokka hva som pip nå? Klokka 6:15. Vi skal komme oss ned til Soldier Hollow og gå på rulleski I rulleskiløypet. Så det det vi skal. Så nå skal faderen få være med også. Skal få filme litt av at jeg går på rulleski. Så det plan. Må få sjekket ut den her nå ganske fort. Hvor bra din rulleskiløypa med tanke på hardøkte og så videre. Så da turer vi til Soldier Hollow, og så blir rulleskiøkt. Skiløper her også. Så har vi snakket om at det skal søkes om, her søkes det om OL I 2030. Så da får vi se da. Kanskje vi ikke snakket noe om at kanskje her vi skulle kjøpt en plass. Flyttet hit I 2026, skulle vi bodde her litt I forbindelse med 2030. Får se. Men nå skal vi... Lund som jobber med OL her på... Ja. Ja, vi prøver å ha OL I 2030. 2030. Det bra. Norsk kan jeg også, det jo... Det alt. Nei, så nå skal vi komme oss, jeg skal kjøre litt nedover, og så skal vi komme oss ned. Så, magisk dag på jobb. Her det brokkoli, blomkål, løk, og mange greier. Sånn her. Her søtpotet og vanlig potet. Så skal vi gå ut på utområdet vårt her. Sjekke det verdens mest fancy grillen. Det min, det okay. Oi. Her blir det ordentlig steak middag. Kokken, er du fornøyd? Ja. Tror du det bra? Ja. Det blir digg. Jeg gleder meg I hvert fall. Så... Her skal vi nå kose oss I dag også. 29 grader. Klokka 6:15. Akkurat ferdig med andre økt. Det godt. Så nå må vi få oss god mat her. Så... Før det blir å legge seg her, sofaen. Slapp av etterpå. Men... Park City, folkens. Anbefales. Spesielt med egen kokk, da. Dinner is served. Jeg må sette den på kanten her. Oi, nå snakker vi. Herremåltid. Kan jeg, røde far? Godt opptatt. Ja. Du har ikke lært noe av det her til meg, men sånn det nå. Får du ta for litt, da. Nam. Nei. Sola har gått ned. Men... Hvor bleik jeg ser ut? Det mulig? Det jo 30 grader, og føler meg jo
føler jeg har blitt skikkelig tann, men jeg ser blek ut. Men uansett, nå spiser vi, og så snakkes i morgen med nytt mot, ny dag, nye muligheter. God natt. Ah. Morgen, folkens. Det klart for Park Citys første intervall. Sola har akkurat stått opp. Klokka ja, 7:45, 8:30. Greia at jeg jo egentlig glad å trene så tidlig, så står jo alltid opp 6 noen dagene hver dag. Poenget bare at klokka 6 så sånn 8 grader, så det iskaldt. Mens nå, klokka 7:45, så sola kommer, det baris. Det jo livet da. Så da venter vi, eller spiser vi en god frokost, tar vi oss litt tida. Gjør litt sånne ting, søv med håret på for eksempel, sånne der ting. Og så vi nå klar for å gå 6x10 minutter intervall. Vi starter nå på 2181 meter. Og så blir det spennende å se hvor langt opp vi kommer da. Vi passerer nok 2005, tenker jeg. Kanskje vi er oppe på 2006, vi må se litt hvor langt vi kommer på 6x10 minutter. Mål lagt hat. Mål lagt hat hvert drag. Så det blir jo jobb da. Så, men det blir fint det. Bare å komme i gang. Mm. Det er ikke der du skal være. Ja. Det var greit, tungt. Det går tyngre og tyngre. Det blir det. Nærmest nok 2-4, ja. 2-3-70, tenker jeg. 3-80. Skal vi se om holdet seg innenfor. 2-1. 2-1. Bra. Nice. Vi jobber på nå. Siste. Det er ikke noe grunn til at du skal ha noe høyere nå. 3-4. Ja, det er greit det. Det er bra. Da kom jeg inn fra intervall. Sikt er jo om å gå intervall opp til 2000, vi endte jo på 2730 meter. Så det var brutalt, men jeg er sinnssykt god økt. Så det er bare å putte rett i banken, og så er det nå bare å rett og slett komme seg inn og slappe av. Og det er det jeg skal. Så skal jeg spise litt mat, og så skal jeg legge meg og sove litt, er planen. Så med det så tenker jeg at vi takker for denne uka her. Det er jo jeg som redigerer vloggene denne uka her, så det blir jo spennende. Så det, nå her er det jo
Og det lørdag. Nå skal jeg redigere vloggen, og så skal jeg få den ut, så dere skal få se. Så da tror jeg vi bare takker for uka her. Vi I gang med Park City-oppholdet. Flere uker blir det. Så ses vi gjennom en uke hvor det kommer en ny vlogg. Så får vi se hva vi skal gjøre neste uke. Men takk for uka her, og så ses vi neste uke.